Kjetil Helgestad står foran sin største Oslo Grand Prix-helg noensinne med 9 hester til start totalt, hvorav 8 på Oslo Grand Prix-søndagen. På Oslo Grand Prix-dagen så har vi dessverre hatt lite å gjøre. Vi har hatt en slenger ny og ned, men vi har hatt litt for lite å gjøre. Nå får vi jo mange til start, og det er jo mye moresommere å være her og ha mange startrester, eller gå på den andre siden og se på løpet derifra. Det er jo her vi hører til, og det er her vi jobber. Så det blir en veldig spennende uke, og både lørdag med Secret Snap og alle de på søndag, så er det en stor helg for oss. Og for første gang har også Helgestad en Oslo Grand Prix-deltaker på stallen i Viking-Vabene. Det er noen Sigbjørn som har kontroll på den hesten og vet mest om den, men han kom, og vi begynte å samarbeide, så kom han til oss vinter med den hesten, og det betyr fryktelig mye. Det er jo derfor vi driver med dette her, for å få til sånne type hester som Viking var benig, eller var med i store løp som Oslo Grand Prix her. Det har jo vært liksom helt fjernt for meg å ha en hest i Oslo Grand Prix. Det er jo et kjempestort løp, så det er veldig bra for bedriften og for meg og Sigbjørn og for Jinten og Toten Trav, så er det noe folk legger merke til, så det er jo bra for det vi driver med. Helgestad legger ikke skjul på at de er litt usikre etter starten i Bergen sist. Værme vel mer eller mindre normalt, men når han kom ut og skulle deflere og ta prøvestarten og sånn, så var han jo ikke i nærheten seg selv. Han så dårlig ut og oppførte seg egentlig, i hvert fall synes jeg da, litt sånn at han var halvsjuk, eller at det var et eller annet med han. Og der fikk vi jo svar på ganske fort over helgen der når vi kom hjemme, og vi tok blodprøver og så over han, og de blodprøvene var jo langt unna bra. Og feber hadde han hadde 40 feber, som plutselig gikk ned til 36, og så gikk det opp til 40, så han hadde jo noe virus eller hva det var for noe i kroppen som vi hadde slitet litt med å få bort da. Ønskesituasjonen var jo at Oslo Grand Prix var om 14 dager, men sånn er det jo ikke, så sånn er nå, så er han jo sånn han er, og han har trent fint, og det ser jo lyst på det. Når det gjelder samarbeidet med Sigbjørn Kolnes, som startet i begynnelsen av året, er Helgestad strålende fornøyd så langt. Det har jeg tenkt på lenge, at jeg skulle samarbeide med en trener da. Vi har forskjellige spisskompetanser som vi kan utfylle den på, og som er bra for butikken eller driften våres, så skal vi kunne drive en stor stell liksom i Norge nå, så tror jeg det kanskje er vegen å gå, og at noen kanskje må jobbe litt sammen.